kunne jeg hatt liksom en, jeg kunne hatt en vinnerkampsiden, jeg. Jeg hadde vært happy med det. Fortsatt glad i vinnerkampsiden. Ja, det var dårlig svar kanskje. Men det var veldig dårlig svar. Det må komme et bedre svar. Hjertelig velkommen tilbake til Hoicast. Dette er episode 24. I dag skal vi snakke litt om hvordan du kan begrense opplagskostnadene. Hot topic. Mange bruker fryktelig mye penger på å holde båten om vinteren, men det må man ikke gjøre. Hvis man har litt stoppovilje og litt kreativitet, så kan du faktisk komme langt med det. Er det noe spennende som har skjedd siden sist? Hva har du drevet med? Nei, vi har vært i Toskana da. Det har vi. Det var mat og drikke 3 dager igjen, det. Ja, 4 til og med. 4, ja. Ja, det var egentlig helt på sin plass, synes jeg. For en liten sånn, det begynte å bli kaldt hjemme, og i dag tidlig var det 2 grader. Neste opp. Så en liten tur ned til Italia, Toskana. Få på litt 27 varmegrader, litt pool, litt god vin, god mat. Sigarer var det der, da. Ja. Det var en sånn fin reminder om hvordan sommeren egentlig skal ha vært. Ja. Åh, det er sånn varm og glede og kos kjennes ut. Ja. Ja. Nei, men jeg er superhappy med den turen. Vi har stor kos til oss. Vi var i et 40-årslag. Vi dro ikke bare på sånn koseferie oss to alene. Det hadde vært hyggelig det også. Men, ja. Så var det ikke båtrealitert i det hele tatt? Det var det ikke, men det var jo mye båtfolk der da. Ja, altså båtpraten gikk jo selvfølgelig. Det må jo nevnes at han jobber i båtbransjen, han som fylte 40 år da. Så mange av vennene hans er selvfølgelig fra bransjen. Så vi møtte noen nye folk og noen gamle folk, men alt i alt kjærkommen tur altså. Ja, det var gøy. Virkelig. Og så har det gått en kule varmt her også da, mens vi har vært borte. For det kan du jo banne på at det gjør når man reiser bort. Hver gang. Hver gang. Da er det liksom sånn, telefonen min stod ikke stille, e-posten ramlet og gikk. Men jeg var litt sånn, nei, vet du hva, nå er jeg ferie. Så jeg prøvde å liksom legge den litt bort. Solgte et par båter da. Så la det ikke helt fort, åpenbart. Men denne uka her har vi solgt 4-5 båter på Havsfjord. Så det er jo primært seilbåter som går om dagen. Der er det bra trøkk også. Ja. Det er jo ikke noe overraskende egentlig da, at det er det som går. Det er jo typisk det. Seilbåt er bra året rundt. Ja, det er det. Og vært det lenge? Jeg vet ikke. Hvis vi skal begynne med båtmøkling, sats på seilbåter. Det er tydeligvis det som er kluet. Jeg kan jo ikke pøkke om seilbåter, så jeg vet ikke hva jeg driver med. Men Jeanette solgte jo den deler 38, som jeg tror vi i forrige episode sa vi hadde vært og hatt fotoshoot på. Den var jo solgt nesten før den traff markedet. Ja, altså, en dag i markedet er solgt. Ja, hun hadde vel avtalt et par visninger før den båten var i markedet. Gutta var ikke ferdig med videoen engang før båten var solgt. Nei, ikke sant? Så det var jo veldig gøy. Jeg ble kvitt en sånn Hanse 315, Beneteau Clipper 361 og en Hanse 430. Så bra trøkk i seilbåtmarkedet, åpenbart. Absolutt. Det er jo litt trøkk i yachtmarkedet også, på sørligere breddegrader, så er det jo ting som skjer. Ja, trøkk og trøkk, det var i hvert fall en nyhetsoppslag her om at Ferdinand Alonso har tatt levering av sin nye båt. Ja. En Sunreef 60 Power Eco. Ok. Som da er en polsk bygget katamaran. Veldig luksuriøs, veldig, verftet har veldig sånn høyt fokus på hva er det norske ordet? Sustainability, altså bærekraft da. De har åpenbart fokus på profiler også, for det er vel flere, så vidt jeg har fått med, som har kjøpt disse båtene, eller? Ja, altså han føyer seg inn i rekken. Ja. De har jo både hatt Rafael Nadal, eller har Rafael Nadal, og tidligere Formel 1-fører Nico Rosberg, som ambassadører, som begge eier hver sin Sunreef. Hvordan funker det i praksis? Mange tenker seg ikke sånn at de har fått en båt, men de kan ikke ha fått en båt. Nei, men de får den billigere. Ja, typ innkjøp, liksom? Ja, jeg vet ikke. Nei, det vet jo ikke vi. Det er vanskelig å si. Men det er jo effektivt, da, fordi Sunreef har jo kommet litt opp og frem og ut av ingenting og etablert seg som en player. Ja, og så var det jo sånn, det har jo også gått fra å være primært, kan du si, seilkatamaraner da,
til å nå være mest motorcats da. Ja. Så denne båten til Alonso her er jo elektrisk. Har vel, hva var det var? 60 kvadratmeter med solcellepaneler. Ja. Du får mye flate og du får mye areal. Når du ja, har 60 den er jo, jeg kanskje var enda mer da. Bombetall her nå. Men det er jo nesten sånn, føler hver ledige flate på skroget er kledd med solcellepaneler. Ja. Og så er det, ja, det er jo brukt, det er også tenkt bærekraft da, når det gjelder materialvalg ombord. Mm. Ja, hva snakker vi da? Snakker vi sånn BMW i3 med plastikk til seter og recycled shit? Nei, altså båten ser jo fortsatt super eksklusivt inni da. Nå vet jeg ikke hva som, hvordan akkurat han ser ut inni, for det så jeg ikke noen bilder av. Men jeg har sett båten til Nadal, blant annet. Ja. Og det ser jo så luxury ut som du kan egentlig tenke deg da. Men det er jo litt mindre regnskog, wood og... Litt mindre teak. Kanskje litt mer vegansk klær og sånn. Ja. Neida, men det, altså, det har kommet så langt nå, så det er jo nesten, det er nesten vanskelig å være en båtbygger i dag uten å ha en viss grønn profil, i hvert fall hvis du skal prøve å komme deg noen sted. Og det er veldig vinden med disse store katamaranene, mer boareal, elektrisk hybridløsninger gjerne, og eventuelt bare seilbåtene. Da, som og så funker det ganske bra, ikke sant? De er veldig effektive i vannet. Og det er jo ikke en båt du skal ligge i 30-knoppen der. Nei. Og så får du, altså du får jo så sinnssykt mye plass i de båtene. Nå har ikke jeg, tror ikke jeg har vært ombord i en sånn ordentlig svær katamaran før. Men når du ser på bildene, altså hvor svære de salongene blir når disse båtene, altså den er jo 35 fot bred. Så du kan tenke deg liksom bare den megasalongen på midten der som det er ikke hele bredden, basically, da. Mm. Det blir en svær leilighet. Ja, det gjør det. Jeg og Mikkel var jo i Kroatia tidligere år, på en 560, så den er jo litt mindre da, enn denne 60-fotaren, men nå var den veldig sånn charter-spekket, sånn at kabinene var ikke sånn enorme, for det var så mange av de, men stuen, da, som jeg kaller det faktisk, for det føltes sånn, det var jo som en fet leilighet. Ja. Så bredden og volumen du får der, både liksom på terrassen i gassetegn, og selvfølgelig oppe på Flarbridgen, men når du er inne i spisestuen og på kjøkkenet, liksom, det er svært da. Når du får den bredden, så blir det jo, det ligner jo ikke på en båt lenger. Du føler jo at du er i et hus. Ja. Så jeg skjønner jo at det er trendy. Det er jo langt mer komfortabel enn å krype ned i kjelleren på en seilbåt og sitte trangt. Ikke sant? Nei, så den eneste downsiden jeg ser er jo at du betaler litt ekstra kroner i båtplass da. Litt? Du er jo to båter igjen på en måte i bredden. Ja, de er dyre altså. De priser de jo opp på. Det er liksom sånn... Jeg vet ikke... Det holder jo ikke med to heller, ikke sant? Du må jo ha tre, ikke sant? Så tre, altså ta bort uttrykkerne mellom. Men det er jo også sånn der, egentlig nesten jo større de katamaranene blir, jo mer attraktiv blir de på en måte. For det er sånn, du må ha litt plass i hvert skrog for å kunne få et stor lugar, da. Ja, ja. Og der er jo, forskjellen er jo enorm, altså virkelig enorm på en, bare på en liksom 50 til en 56 foter. Ja. Enda mer hvis du tenker en 40 mot en 60. Det er sånn, det er ikke linært hvor mye større det blir, det er bare, ja. Det blåver opp så enormt da, på veldig få fot. Mm. Så, ja, det er spennende med katamaran, også populært i Norge. De har solgt ganske mange av de Lagoon 40-ene. Tipper vi kommer til å se at det øker litt, men det er klart infrastrukturen skal matche det, skal se ha det hele båten. Kan ikke drive å ligge hver gang du skal inn til land, så du kan ikke hive anker ut av Akerbrygg og ta tenderen inn, liksom. Det er ting som er vanskelig med da. Ja, altså i hvert fall sånn, altså, den infrastrukturen vi har i Norge da, så er det jo ekstra tricky. Mm. Men det er ikke noe tvil om at katamaraner, jeg håper å si, bare stiger i
i etterspørsel, og kommer nok til å fortsette å gjøre det lenge, tror jeg. Ja, absolutt, absolutt. Ok, men la oss hoppe over i dagens hovedtema, nemlig de forferdelige opplagskostnadene som kommer nå. Kanskje det kjedeligste med å ha båt? Ja, altså du kjøper deg en båt, veldig hyggelig om sommeren. Du finansierer den kanskje til og med, sånn at du har månedlige kostnader. Ingenting er så digg som å få de månedlige kostnadene når november og desember kommer og båten ligger inne og blir definitivt ikke brukt til noe som helst fornuftig. Spesielt denne sommer som det er da, hvor det ender på sånn, hvor lite du brukte den. Ja. Men det finnes lys i tunnelen, det er måter å begrense dette kostnadsbildet noe på, men det avhenger jo av, som jeg sa i introen, at du har... Vi gjør mer selv. Har evnen til å brette opp armene og gjøre litt mer selv. Og så er det lett å la seg styre og overstyre av opplagssenteret, og de tar seg betalt, fordi de har en business hvor halve året går bort til andre enden, så de er nødt til å på en måte tjene penger da. Det er selvfølgelig. Og det er dyrt, så jeg har delt opp i, det er ikke noe hard science det her, men jeg har delt opp i tre kategorier da, som minimum, medium og full service. Så det finnes i hovedsak tre forskjellige måter å gjøre det på. Hvis vi starter med minimum, da er det jo for å få det så billig som overhovedet mulig. Hvis vi tar utgangspunkt i et eller annet sted mellom 25 og 30 fot eller noe sånt da, som mange har, enten med innbords eller med utenbordsmotor, da kan du gjøre veldig mye selv. Du kan faktisk gjøre omtrent alt selv. Nå tar vi bort kanskje de som er hobbymekanikere og til og med gjør motorer selv, men in theory så kan du også gå på YouTube og lære deg hvordan du tar servicemotoren og gjøre det også selv. Men la oss si at du er et vanlig menneske da, som ikke har så gode kunnskaper, så kan du likevel da, du kan ha båten i hagen eller på gårdsplassen din. Du kan ha den utendørs på en type opplagsplass eller grusplass, som ofte er mulig å ha båten sin på, i tilknytning til marinaen der den ligger. Eller så kan du ha den i boblaen. Hvis du da gjør vedlikehold og klargjøring selv, det vil si du vasker båten, du... hva heter det når du skal ferskvannstømme den? Altså du konserverer. Du vinterkonserverer den selv, det vil si at du tømmer ferskvannstankene, eventuelt putter på konserveringsmiddel, du blåser ut rør og knepper av dusjen og kranen og vasken og tar med deg det hjem og sørger for at ikke det sprekker. Og så er du lur, så tar du servicen litt mer enn sånn i sommerhalvåret, hvor ikke mekanikeren er så opptatt. Du gjør det før du stikker i opplag, sier at du gjør det i august. Pakker den selv, du kjøper opplagsstativ, hiver over presenning, så tar du putene med deg hjem og putter dem på loftet. Da kan du få et opplag helt ned i 5000 kroner for en 25-foter. Selvfølgelig er det noe innkjøpskost. Ja, hvis du har den hjemme, kanskje. Ja, men... Det fordrer at du har en henger. Det fordrer at du har en henger. Men det er derfor jeg satt fra 5000 kroner, da. Ja. Fordi kanskje du har en service på 2,5-3000 kroner. Og så har du stativet og presenningen fra før, eller så må du kjøpe det, men det har du år etter år. Og hvis du ikke har muligheten til å ha den hjemme da, og du har henger og sånt, så må du kanskje regne med mellom 3 og 5000 kroner for å leie den plassen du står på da. Men jeg ser jo også altså folk som har større båter i hagen, altså for stort å dra på henger, men de har da altså, funnet ut at det er billigere å kranløfte den båten på lastebil fra båthavna da, og til hagen din, enn det er å sette den bort til et opplag da. Ja, for kranløft koster, hvis du leier en lastebil med kran da, og du får den fraktet hjem, og det ikke er så jævlig langt, så trenger jo ikke det å være så enormt dyrt, hvis du er overhengestørrelse da. Ja. Du kan kanskje gjøre det for 10-15 tusen da, og så er det kontra da 50 tusen i et opplag et annet sted, så gir jo det mening, men igjen da, du må ha evne og viljen til å gjøre det selv. Så det er måter å gjøre dette langt, langt rimeligere på. Men det er jo, spesielt hvis du ser sånn uten bys,
litt mer sånn bygdestrøk, så er jo dette ganske vanlig. For det første har jo folk større tomter da, ja. Så de har muligheten til det. Og så er det mindre opplagsplasser, og så er folk litt mer nevenyttig kanskje. Så hvis du kjører litt rundt distriktene som er sånn relativt sjønære, så vil du alltid se henne og sånn, oi faen, han har en 40-fot-dragen da. Så det gjøres jo. Igjen. Men da blir det liksom også sånn, da er kanskje besparelsen også mindre da, fordi å sette det alt bort ville kanskje vært ikke like dyrt da, som om du bor i en større by, hvor det er litt mer trangt om plassen og dyr husleie for de som driver med båt og sånn. Absolutt, men vi flyr rundt med denne krympeplasttjenesten vår innimellom, og jeg ser jo mye båter i bykjernen som er plassert bak garasjen og på gårdsplassen, og folk er kreative også i byen. Ja, ja. Og så har man plass, så funker det. Har man plass. Medium blir jo da at du setter dette noenlunde bort, da. Si at du orker ikke, eller har ikke muligheten til å ha båten hjemme. Du har ikke noen grusplass å plassere den på. Mange er i denne situasjonen, så du trenger å ta båten til et opplag, men du har fortsatt ikke lyst til å betale det hvite ut av øyet. Noen opplagssteder da, de tillater jo fortsatt en del egenarbeid. Typisk sånn båtforeninger og sånn. Ja. Da er det mer, vi hjelper deg med løftet, og du får leie noen sånn bukker, og så gjør du resten selv. Ja, men det, også innendørs lagring, så finnes det tilbydere hvor du har innendørs varmt lager, altså 4 pluss grader, og de tillater at du gjør en del av jobben selv. Det er det ikke alle som gjør. Mange er sånn, skal du ligge hos oss inne, så er det vi som gjør alle jobben. Ja, altså mange tilbyr, altså de leier ut oppvaringsplassen, altså vi har en hall, du gjør resten selv. Ja, og det er jo en sånn mellomgreie, og da kan du jo slippe ansvaret da. Du slipper å passe på den, du slipper å tenke på at det er kaldt, du slipper å børste bort snø og is og gjøre alt det der, men du betaler litt mer, så jeg satt liksom fra 25 000, og da får du plassen, du får en mekaniker på stedet til å ta service for deg, han gjør det i løpet av vinteren. Du må nok antagelig da gjøre vask og polering og bunnstoff og de tingene der selv, men i forhold til å ha kompetanse på stedet som kan hjelpe deg når ting er gærent, få servicen gjort uten å måtte tenke noe videre på det, få fiksa liksom sinkanoder og liksom the basics, så ja, fra 25 000 oppover da. Det er vel kanskje den mange havner i, den kategorien. Jeg tror nok kanskje de fleste gjør det. Ja. Sånn, ja, så tenker du den gjennomsnittlige båten i Norge. Ja. Gjør det en del selv, og så setter du bort kanskje det mekaniske. Det tror jeg altså. Disse tallene er jo også da man sies basert på motorbåter og ikke seilbåter, for det blir litt annet spill. Det blir et annet game. Litt mer stress å dra på hengeren hvis ikke du har en veldig spesiell seilbåt. Vi kan jo ta seilbåt til slutt da, for jeg har litt input der også. Men hva gjør du hvis du er både, du har ikke tomt, du har ikke henger, du er emneveik, og du har litt ekstra penger på konto? Ja. Jo, da ber du om full service. Mm. Og det er det jo mange, stadig flere som gjør. Kanskje ikke nå da, for nå er det litt dårlig økonomi, men det finnes mange i dette landet som betaler svært godt for å holde båten gjennom vinteren. Og ettersom vi har mye dyre båter i vårt portefølje, så er det jo ofte disse vi samarbeider med da, i form av opplagssenteret som tilbyr full service. Mm. Og da trenger du egentlig ikke gjøre noen ting. De kommer og henter båten hjemme hos deg, de kjører den til seg, løfter den opp, vasker den, spyler den, pakker den bort, setter den inn, gjør vedlikeholdsarbeidet gjennom vinteren, hva enn du måtte ønske, gjerne mer enn det også. Helst en del ting du ikke har bedt om i det hele tatt, men som de synes det var greit å gjøre. De gjør service, og når er de flinke, så gjør de også da poleringen og bunnstoffet på høsten, sånn at det er klart i våren. Hvis ikke, så gjør de det 5 minutter før du skal hente den, og så blir den hivet på sjøen. Og så koster det mye penger. Jeg har satt fra 65 000. Du synes det var litt dyrt. Ja, så jeg tenker sånn, det kommer jo an på størrelsen båten, hvor du bor, alt det der. Ja, det er jo mange sånne. Bor du i Oslo? Ja, selvfølgelig. Mm. Bor du lenger unna, så kan det jo være litt rimelig. Men det vil jo fortsatt, det vil jo aldri være billig. Nei, men det er en forskjell på å si at du har hus på Snarøya med båten i nærheten, da. Hvis du da skal ta den til Vollen,
eller de kommer fra Volden og henter den. Det er litt dyrere enn hvis de kommer fra Zon. Motsatt, mener du? Nei, altså det er dyrere å ligge innerst i Oslofjorden i opplag enn det er å ligge ytterst i Oslofjorden. Jeg tror at de opplagene skulle komme henten fra Zon. Nei, jeg tenker bare sånn at du velger et opplagsenter som er veldig Oslo-nært, ja. Så er jo det dyrere enn hvis du velger et opplag litt utenfor bykjernen. Ja, du må kanskje ut av Indre Oslofjord helt, tror jeg, for å se de store besparelsene. Ja, og da, hva gjør mange da? Jo, de reiser til Strømstad. Ja. De tar båten til Sverige. For det første er det mye lavere timespriser der. For det andre så er det bedre fasiliteter gjerne. Det er mye god kompetanse der, ass. Og det er, ja, veldig mye god kompetanse, fordi det bygges ikke så mye båter på Orus lenger, men all den arbeidskraften som var der, den er fordelt rundt omkring på forskjellige serviceverksteder og på opplagssenter og på marinar. Veldig flinke folk, masse penger å spare kontra å ligge på Vektor eller andre steder hvor du kan ha stor båt, da. Og så har de noe som heter... Ja, de har en sånn 12-lager-variant som gjør at du kan ta båten til Sverige, ligge deg gjennom vinteren momsfritt. Så ja, lenge så det du vil har... du kunne gjøre uansett. Men hvis du skal ligge lenge, da, sitter du flytter utlandet et år eller to, så er det et alternativ. Da. Ja. Så det er, det er jo å kjøpe seg ut av problemet, rett og slett. Og det er det mange som gjør. Ja, så, altså, spørsmålet er også hva du vil, ikke sant? Altså... Som en amatør som aldri har polert en båt før. Altså du vil jo aldri i nærheten klare det resultatet som en som er proff på å polere en båt klarer. Nei, absolutt på ikke. På halve tiden du bruker liksom. Absolutt ikke, men hvis du har masse tid da, du har stoppovilje, så er jo det, det er jo verdt å nevne at det er fullt mulig for alle å gjøre dette. Det er jo ikke vanskelig. Det er ikke rakettforskning. Det eneste som er litt grann tricky er jo motorservicen da. Den skal du ikke tulle for mye med hvis du skal ha et problemfritt båthold året etter. Men det som handler om liksom grunt work og arbeid, det kan du klare selv hvis du gidder å lære deg det. Ja, og så er det sånn, har du en outboard da, så er det kanskje litt enklere å gjøre det sånne små services selv. Vi skulle kanskje satt, vi kunne kanskje startet med det bare sånn single outboard versus double inboard, en fjerdedel av prisen. For det, ja, så, ikke sant? Så har du en liten altså er det mindre, altså en båt som går på henger da. Altså du kan bare trekke opp båten selv. Du kjører til motorverkstedet. De tar service på den, tar den med hjem. Ferdig. Det er ikke veldig komplisert, men det er veldig det. Smart. Men hvis du har dobbelt inboard med drev, så har du kostnader på en helt annen planet enn med single outboard. Mange vet det, men jeg tror det er mange som glemmer det litt også, når de er ute og handler båt. Altså, ja, du kan kjøpe båt med akslinger og ha inboard og fortsatt slippe greit unna, men når du skal serve to drev og to inboards D6, så koster det penger, altså. Det gjør det. Spesielt hvis du har en litt nyere båt, skal følge garantigreiene til Volvo, kjører syrerense av kjølerne hvert andre år og så bytte belg hvert år, altså det, er, det drar seg til, du vil jo få servicekostnader på 15 000 i år, ikke sant? Det er per motor, det er bare sånn, snakkes. Dyrt med båt. Dyrt med båt, veldig dyrt med båt. Jeg vet ikke, hvis vi runder av med seilbåt da, si at du har kjøpt deg seilbåt, de er jo gjerne fra 30 fot oppover. De er vanskelig å håndtere, de er jævlig høye, lange, du har en mast og ting å forholde deg til, kjøl, og så har du motor i tillegg da. Hva burde du gjøre da? Hva gjør du med seilene? Hva gjør du? Det er du som er seilbåtmannen. Teach me. Nei, altså veldig mange da velger jo å ligge ute. Bobland? Hva er Bobland? Ja, eller at du ligger i et sted hvor det er isfritt da, som det er mange steder. Hva er Bobland? Hva det er? Ja. Nei, altså det er jo bare en havn som holdes isfri da, ved hjelp av propeller eller luftsystem under vannet som sørger for at det ikke er is ja. Der hvor båten ligger. Ja. Ja, altså større havner i hvert fall, så er det gjerne en eller annen motor som drives, som blåser oksygen inn under og lager bobler, som igjen da gjør at isen ikke like enkelt fester seg og stivner. Du kan gjøre dette selv da, hvis du ligger litt sånn alene. Kan du kjøpe disse propellene på maritime eller andre steder som er strømdrevne, og så få nok sirkulasjon i vannet da, til at det ikke fryser. Ja.
så er gjerne disse boblehavnplassene litt rimeligere enn det du betaler på sommeren. Mm. For det er jo ikke like mange som ønsker å ligge der. Nei. Fordrer selvfølgelig at du må ta et løft til våren igjen. Mm. Og det går fint for de fleste. Det er gjerne litt den der timingen på våren. Når du er opp, så skal alle andre ut. Mm. Så de er veldig busy med å hive båter ut før de er interessert i å ta noe nytt opp. Mm. Så ofte så blir det sånn, ja ok, du får ikke løftet før i juni kanskje. Og for mange så går det kanskje fint, men så er det en sånn, i salgsammenheng så er det litt klønt det, fordi du selger den båten i april, mai i hvert fall, og så er det den der, dette løftet. Mm. Det kan være litt irriterende. Men ellers så er det jo, man pakker jo inn båten som man ville gjort om den lå på stoppland. Ja. Ta for Guds skyld av seilene hvis ikke du har tenkt å seile gjennom vinteren. Ja, som men, noen sier at jeg gjør, men som de færreste faktisk gjør nå. Vi vet jo at mange ikke gjør det da. Det er mange som ikke tar ned seilene. Hvorfor må man gjøre det? Nei, altså du vil jo helst oppvarme seilene tørt da. Mm. Så du unngår mugg og jordslag og sånn. Så det er jo for å bevare seilene da. Men det tar mye plass da. Det tar sykt mye plass. Altså det som de fleste gjør er jo at du stikker ned i båthavnen på slutten av sesongen når det er lite vind, fint vær, og så drar du ut seilene dine, så lar du tørke, tar du det sammen, så pakker du det, og så legger du det på loftet eller et annet tørt sted hjemme. Ja, eller så finnes det jo noen tilsvarende dekkhotell, så finnes det jo seilhoft som driver med oppbevaring, ja, altså, og service og likehold av seil. Kanskje må du ta en service på seilet, få det til å gå over i sommer og sjekke at ting er i orden. Det er egentlig ganske billig, sånn i mitt hode da, selv om jeg ikke har noe seiler. Det er en ganske billig investering å ha en fin seilgarderob, at du gidder å ta de til seilhoft, selv om du kanskje har plass til å ha de hjemme. Så det er det noe med den servicen de kan få da. Og det er et tilsynet, at det er profesjonelt. Det kan gjøre at seilene dine varer ganske mye lenger. Mm. Kontra at du legger litt sånn halvtørre seil opp på loftet og pakker dem opp om 8 måneder. Ja. Altså det kan jo være, og det kan jo kanskje være litt, hvis du har den på hånda, greit at du ser etter båten litt oftere kanskje, mm. gjennom vinteren. Sjekker at du har varme ombord og ting er greit. Mm. Det du på en måte slipper å tenke på er jo på land med seilbåt hvis det er mye vind. Mm. Så har de gjerne litt større tendens enn motorbåter til å risikere å velte da. Mm. Det har skjedd det. Det er kjedelig, og jeg vet også, noen steder så har de jo satt lengdebegrensning på seilbåter, sånn, ja, hvis du har seilbåt som er over 45 fot så får du ikke ha på masten liksom, hvis du skal stå her. Mm. Da må du ta den ned. Mm. Og da blir det mye jobb, for da skal du gjerne ha rigger til å ta det her opp og ned. Mm. Og da blir det plutselig litt dyrere. Mm. Så, men da er jo kanskje et alternativ å ligge i boblene da. Ja. Ja. Så er det det der, rydde ut av båten og sørge for guds skyld at kjøleskapet er tomt, og ta gjerne putene ut, eller hvertfall sett det sånn at det ikke ligger fukt under og sånn. Ja, tilfør kanskje en varmeskilde. Det er veldig vanlig å legge sånne, hva heter det, frostvakt eller hva de kaller det. Ja, du har sånne varmer kjølesvinn og rundt motor. Og legger rundt omkring, ja. Men å ha en liten, det er ikke alle opplagssteder som tillater det, men hvis du har mulighet da, å ha noe varme på i båten gjennom vinteren, så er det absolutt å foretrekke. Det har blitt veldig strengt, for det har vært mye brann og sånt, ikke sant? Men, ja, men hvor mange vil da ikke få lov til å ligge liksom, på landstrøm? Nei. Hvis du står på land da, på vann, så har du nødt til å ha det. Mm. Hvis du har muligheten, ha noe varme ombord gjennom vinteren, det gjør ting mindre rått. Ja. Men hvis liksom penger ikke er noe spørsmål, så vil jeg jo si at jeg ville jo satt båten min på land. Men jeg ville tenkt at hvis jeg skal ha den på land, så vil jeg ta den opp litt tidligere, sånn at det virkelig får tørke liksom, mm. før frosten kommer. For hvis du tar den opp alt for sent, og det ikke får tørke, og så det fryser, så burde du heller bare ligge på den. Ja, sant. Jeg tror vi hopper videre til neste punkt på agendaen, ja. Vi har fått et spørsmål fra en lytter. Han lurer på, hvilken båt ville vi kjøpt dersom vi vant 200 millioner kroner på lotto i dag? Av alle båter i markedet, hvilken er vår drømmebåt akkurat nå? Vaier 44. Oi, for en overraskelse. Det er jo,
Det er litt overraskende at du sier, for 200 millioner, da får du kjøpt ganske mange Wire 44 da. Jo, men hvis jeg vant 200 millioner på lotto i dag, så hadde jeg ikke brukt 200 millioner på båt. Da har du jo kjøpt det. Det var det første jeg tenkte når jeg så spørsmålet, var sånn, jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg ville valgt altså, båt. Altså, hadde budsjettet vært 200 millioner, så hadde jeg kanskje valgt noe annet. Mm. Men jeg tenker at, jeg har ikke sett prislisten på den måten, men jeg tipper en sånn fullspekka enn du hamner på rundt 20 i hvert fall. Ja. Så å bruke 10% på båt, det føler jeg, det bør egentlig være maks. Ja, hvis jeg tenker jo at hvis jeg vant 200 millioner båtpenger i lotto, og det skulle brukes i båtverden, så tror jeg kanskje jeg hadde kjøpt en marina i stedet for. Gjort noe fornuftig med de pengene. Så hadde jeg spart 10-20 millioner, og så charteret jeg en båt i Middelhavet hver sommer i stedet for. Kunne jeg hatt liksom en, jeg kunne hatt en Vindicam-siden, jeg hadde vært happy med det. Jeg er fortsatt glad i Vindicam-siden. Ja. Så ja, det var et dårlig svar kanskje. Men det var veldig dårlig svar. Det må komme et bedre svar. Nei, men jeg er ikke så opptatt av båt. Bullshit. Ja, men det er liksom, jeg trenger ikke. Lever og åndebåt. Ja, jeg trenger liksom ikke, jeg har ikke noen sånn drømmebåt som er sånn uoppnåelig. Den fornuften er mye større enn følelsene da, for jeg har liksom sett så mange sider av dette båtlivet som gjør at for meg så hadde jeg vært like lykkelig i en gammel og velholdt kamsin som jeg ville vært i en ny V65 eller whatever. Det er sånn. Løgn? Nei, det er ikke løgn, altså. Det er helt på ekte. Stor båt for meg er ta bort mye av gleden, fordi det krever mye planlegging. Du bruker mye tid på å komme inn og ut av båsen. Du er alltid nervøs for å krasje. Så kanskje du kan ta bort en del av det med disse 200 millioner i form av han og crew. Da, men vi er liksom i den norske øynene her da. Så jeg ville jo ikke hatt crew på båt i Norge. Altså jeg velger den båten her fordi du valgte jo Wire 44 du også. Det er jævlig beskjeden til også. Det er 200 millioner vi snakker om da. Du kunne kjøpt 10 Wire 44. Ja, men jeg skal jo ikke bruke opp 200 millioner. Det er jeg skal ikke klage på mitt kamsinsvar da. Det er jo same, same. Jo, ja. Jeg bare synes du bruker litt lite. Ja. Nei, men jeg tenker okay. Si en kamsin da, altså en 30-sport i tillegg, en Goldfish 30-sport i tillegg. Mm. Så har du litt begge deler. Hva skal du ha med begge deler? Goldfish 30-sport, ettermiddagsturer, rast inn og ut, transport, gøy, bra fart. Kamsin, middagsbukta, kos, helgeturer, fin båt. Jeg vil jo si den her gjør begge deler bedre, men ok. Wire'en? Mm. Ja. Ja, kanskje. Men nå valgte du Wire da. Det er din greie. Jeg hadde kanskje valgt Wire. Ja, jeg påfølger, den er, altså, det er så sykt premium. Det er kanskje noe av det beste du kan få i det segmentet som er liksom mid-40 weekend boat, day boat type. Og det er sånn jeg bruker båt. Det er vanskelig å diskutere imot det faktisk, for jeg er helt enig. Men siden vi har 200 millioner, så har vi veier en 77 fot da. Ja, altså hvis du er keen på å bruke liksom 70-80 av de, ja, så kan du plukke opp 77 fot. Ja, da blir det ikke noe marina da. Da blir det, ja, spørsmålet ligger da. Ja. Nei, men bra. Jeg tenker vi Runder av deg. Send gjerne inn flere spørsmål. Da har det vært mye spørsmål de siste. Det er veldig gøy. Da er det åpent for diskusjon her på slutten, og det er alltid artig. Takk for følget. Dette har vært episode 24. Vi ses i neste uke.